President, de ulike filmfestivalene i Norge finansieres hovedsakelig via avgifter på salg av DVD og Blu-ray. Utviklingen viser en vedvarende nedgang i dette salget og skaper derfor utfordringer for de ulike filmfestivalene. Jeg kjent med at departementet jobber med alternativ finansiering i fremtiden. For filmfestivalene er finansieringsproblemet derimot akutt, og regjeringen gjør ingen endringer i statsbudsjettet for 2013. Hvordan vil statsråden bidra til en løsning for festivalene allerede i 2013 og forutsigbarhet i fremtiden, president? Statsråd Hadia Tajik. President, Film og Kino har ansvaret for finansieringen av tilskuddene til de ulike filmfestivalene. Midlene blir fordelt av et uavhengig, bredt sammensatt festivalstøtteutvalg med Film og Kino som sekretariat. Denne ordningen kom på plass etter Stortingsmelding 22, Veiviseren, som jo er kjent som filmmeldingen, og det ble i samme melding bestemt at ordningen skulle finansieres av avgiften til Norsk Kino- og Filmfond, og det var også noe som Stortinget sluttet seg til. Fra og med 2008 så har da alle festivaler som tidligere fikk midler fra forskjellige offentlige instanser fått sin støtte fra festivalutvalget. Omleggingen gjorde det dermed enklere for filmfestivalene å søke støtte, samt at festivalstøtteutvalgets uavhengighet ga ordningen legitimitet. Det er riktig, som representanten Kambe påpeker, at avgiftsinntektene til Norsk Kino- og Filmfond er synkende. Fondsinntektene kommer fra avgiften på omsetning av videogram, og siden DVD-salget har sunket betydelig de siste årene og blitt erstattet av elektronisk omsetning, så har inntektene til fondet gått ned. Det har medført at Film og Kino har måttet fordele kuttet i inntekter på alle sine poster, inkludert filmfestivalene. Festivalene har i midlertid siden filmmeldingen hatt en betydelig økning i støtten. Det betyr at selv om det samlet nivået har gått noe ned de siste årene, så er det viktig å understreke at støttenivået likevel er om lag dobbelt så høy som 2007. Kulturdepartementet utreder nå muligheten for å innføre en avgift på elektronisk omsetning av videogram. Det vil få fondsinntektene til Norsk Kino- og Filmfond opp igjen, og det vil bidra til mer forutsigbarhet for filmfestivalene og andre som mottar støtte via fondet i fremtiden. Når det gjelder situasjonen for filmfestivalene i 2013 spesielt, så har Kulturdepartementet i budsjettframlegget for 2013 tatt Kortfilmfestivalen i Grimstad og New Nordic Films i Haugesund delvis inn igjen på statsbudsjettet. Og det medfører at det blir igjen mer til fordeling i Norsk Kino- og Filmfondspott for 2013, og det er noe som kommer de øvrige filmfestivalene til gode. Representanten Kambe til oppfølging. Takk for svaret, president. Jeg er også fornøyd med at regjeringen har gjort, og som jeg regner med Stortinget slutter seg til, og nettopp de to filmfestivalene som statsråden nevner. Men klart, det er et problem i 2013 når landets 7 store, for å si profesjonelle filmfestivaler, lager et felles brev til hele kulturkomiteen, og ser for 2013, til tross for at man fikk mer enn i 2007, så har også kostnaden økt siden 2007, president. Og at ingenting gjør, for dette er jo ikke noe nytt. Varsel om at nedgang i DVD-salget er ikke noe som departementet fikk vite om rett før jul i år, eller rett før sommeren, president. Dette har man visst noe om lenge, og man har altså ikke klart å komme opp med en alternativ løsning som egentlig kunne vært iverksatt, for eksempel fra revidert budsjett 2012, som har fått faktisk en virkning for fullt for 2013, president. Så det som er da mitt spørsmål, kanskje til som første oppfølgingsspørsmål, president, det er om statsråden har vurdert å legge støtteordningene her enten under Kulturrådet eller Kulturdepartementet sine egne støtteordninger. Statsråd Tajik. Litt av resonemanget bak å gjøre det på denne måten, altså at man har et festivalstøtteutvalg, er jo at man mener at den ordningen man hadde før, der både NFI og Kulturdepartementet og var instanser man måtte henvende seg til for å få støtte, at det var uhensiktsmessig. Og jeg opplever at den ordningen festivalstøtteutvalget har brei oppslutning, men at diskusjonen knytter seg til inntektene deres og mulighetene de da har til fordeling. Jeg understreker igjen, altså jeg anerkjenner poenget til representanten Kambe om at utgiftssiden ser annerledes ut nå for festivalene enn de gjorde i 2007, men en økning som tilsvarer en dobling siden 2007 er en ganske vesentlig økning på den siden.
Og så mener jeg at det arbeidet som blir gjort med å utrede muligheten for å innføre en avgift på elektronisk omsetting av videogram, vil ha betydning for totalsummen som festivalstøtteutvalget vil da kunne fordele. Og det vil vi legge frem før sommeren. Representanten Kambe til oppfølging. Ja, president. Det gleder meg å høre at statsråden sier at den endringen kan komme i stand fra i praksis revidert statsbudsjett 2013, som nå varsles om. Det forventer vi å se på. Statsråden tok også opp at det at å kjøre Grimstad og Nynordic Films i Haugesund, altså barnefilmfestivalen i Grimstad, eller korttids, ja, at de er da kjørt inn på dagens, altså årets neste års statsbudsjett, bidrar til at det blir mer midler til de andre. Et annet forslag som flere ganger har vært oppe, det er for eksempel at den norske filmfestivalen i Haugesund får en egen knutepunktfunksjon. Det har departementet hittil sagt nei til, president, men inntrykket er vel at det neiet har vært mer på embedsnivå og ikke politisk nivå. Så mitt spørsmål til den nye kulturministeren, som ikke var på kulturministertreffet på filmfestivalen i Haugesund i august, hvor de aller fleste kulturministerne og Liv Ullmann ba om at nå må dette faktisk skje, vil kulturministeren for eksempel komme på besøk til filmfestivalen i Haugesund og lansere at nå er det på tide med knutepunktfunksjon også der? Statsråd Tajik. God president, jeg gleder meg til å besøke filmfestivalen i Haugesund, men jeg kan varsle allerede nå at jeg har ingen planer om å fordele ytterligere knutepunktstatus til andre filmfestivaler enn det som er tilfellet i dag, som jo er kortfilmfestivalen i Grimstad. Så vil jeg bare understreke igjen altså den ordvekslingen vi hadde i stad om proposisjonen som jeg ser for meg at vi legger frem før sommeren knyttet til avgift på elektronisk omsetting av videogram. Det er da proposisjonen som er tenkt å legges frem før sommeren. Jeg tar ikke stilling til om det skal legges inn i revidert.